Så fylte jeg 50 på onsdag. Tiden flyr jammen fort. Så i dag har jeg sittet og tenkt på alt jeg ikke fikk gjort. De sier man aldri skal angre. Det finnes en mening med alt. Men det står ikke til å fornekte. Jeg falt av det virkelig alt. Et skoleball i 53. Hun sto der og smilte til meg. Vi danset tett hele natten. Tenk det, dere, Sonja og jeg. For det var bare Sonja og meg. Der vi danset og lo om kapp. Tenk da ville Sonja og meg. Jeg som aldri før hadde fått napp. Jeg husker jeg hadde noen planer om å sende en blomsterbukett. Eller ringe og takke for dansen. Og fri der og da, rett og slett. Men det var noe med en eksamen. Jeg måtte jo komme noen vei. Og jo da, jeg hanglet meg gjennom. Men skuslet bort Sonja og meg. Tenk det kunne vært Sonja og meg. For jeg kunne jo sendt en lapp. Ja, slik kunne Sonja fått meg. Du snakker om napp som glapp. Jeg kunne jo kjøpt en hatter, parfyme og sveitsisk konfekt. Og dratt ut på jakt med prins Charles. Ja, vi ville jo vært i slekt. Tenk, nå kunne jeg bodd på Skaugum. Og hatt min private lakei. Jeg ville blitt kalt seileprinsen. Tenk det, ville Sonja kalt meg. Om jeg bare hadde skjønt litt mer da, enn det jeg gjør nå. Men til dere andre, lær av dette. For hvis det skulle dukke opp en Sonja for deg, og du merker at det blir napp, min venn, da kan du bli Sonja og deg. For napper så napp igjen.